Sjørspring Kvitøy 14 har startet sesongen I første divisjon mot Sverre. Solide siffer 14-0. To av bidragsyterne står foran her nå. Franklin og Robert. 14-0, det var en bra kamp. Ja. Ja. Din debut for Sjørspring? Hæ? Og din debut for Sjørspring? Ja. Var det mange mål? 7, ja. Og du satte inn? Ja, jeg satte inn 2, ja. Ja, 9 av 14 mål altså. Dere har vært på kretslag I Molde også. Ja. Hvordan var det? Ja, det var ganske bra. Utenfor jeg fikk møtt nye folk og nye nivåer og sånn, så det var ganske artig, ja. Ja. Hva synes du da? Ja, og bra trener, må du gjøre. Fikk dere spille noe mye, eller? Spilte dere I en kamp, eller? Nei, jeg spilte 3 sånn, på nesten sånn nye kamper. Ja, skulle det være 7-er. Og så siste var 11 kamp. Ja. Så ja, alle sammen var på et lag. Det var veldig ordentlig da, egentlig. Ja. Ja. Du har kommet til Sjørspring nå fra Tangmoen. Ja. Det noen forskjell på å være her I forhold til Tangmoen? Ja, spillet går mye fortere og det ja, bedre motstandere og bedre spill og sånn. Ja. 14-0 jo kjempebra. Hadde dere ventet å vinne så mye? Ja, forventet å vinne, men ikke akkurat 14-0, nei. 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 Det jo første divisjon, sånn skulle du tro det var tette kamper. Hvordan tror du det går I sesongen? Så det kommer til å gå bra hvis vi fortsetter med spillet her, ja. Så kan vi ha en sjanse til å vinne, ja. Jeg tror du var det. Ja. At du kan vinne serien? Eller gjør det I hvert fall for bra, kommer bra på tabellen nå, I hvert fall. Kan du si litt om hva du synes du god på selv som spiller? Ja, det på... Jeg synes jeg ganske god på å avslutte, da. Og... Ja, og... Spring? Bra utholdenhet? Ja, nei, ja. Farta synes jeg best. Mm. Robert, skårer fra alle vinklene du har, der? Ja, ikke akkurat så alle, men... Skårer når jeg ikke skriper så litt langt ut, så prøver jeg å lobbe den over, ja. Fikk du noen tilbakemelding på kretssamlingen hva dere ble enda bedre på det? Ja, å spille fortere, ball, orientering og ja, det jeg fikk med meg. Robert, sa du noe om det? Ja, prøve å få vridd spillet fort, hurtig og sånn at vi får komme I gang I et nytt angrepsprosjekt. Riktig. Det ble mye angrep I dag I hvert fall. Ja. Det nok ikke tvil om. Neste motstand nå, vet du hvem det da? Ja, det vi skal spille mot Trond neste fredag borte. Det må da bli tøffere ja. Kamp til. Det jo den som ligger på førsteplass da, med 15-0 målforskjell. Ja, dere fikk inn 14 en sånn ja. Dag. Ja. Et mål bak. Ja. Det var bra spilt, gutta. Ja, takk. Gratulerer med seier. Yes, takk.